Gratulerer til Jødisk kulturfestival med 10-årsjubileet. Et flott program som er både på web og fysisk har dere ordnet i år. Det er viktig med slike festivaler for byen Trondheim fordi at det løfter fram et bredere kulturuttrykk. Og i tillegg så løfter det fram minoritetskultur, og det er viktig for oss. Tusen takk til alle dere som har bidratt til å få herre festivalen på plass. Og til oss publikum, det er bare å glede seg, og lykke til!